skal vi ta, nå skal jeg vise en øvelse som kan redusere faren for impingement, eller inneklemming av sener i skulderleddet, hvis man svømmer veldig mye. Den første øvelsen heter bare for Y, fordi at du former en Y med overkroppen. Da bøyer du knærne, lener deg litt framover, står avslappa i skuldrene. Og så strammer du opp skulderbladene bak her. Strammer de opp, sånn at man vinkler de. Tar de herfra til hit. Og når man har gjort det, så fører man sakte, men sikkert armen opp hit. Og man holder posisjonen til skulderleddet. Nei, til skulderbladet. Slapper av. Strammer opp igjen. Ved å vinkle, da skal prøve å vinkle skulderbladene den veien. Strammer opp. Og fører armen opp. Det var Y. Så er det en som heter W. Den er ganske lik, men mer fokus på rett og slett den her bevegelsen i skulderbladet, at man trekker skulderbladene ned og sammen og vinkler de for å gjøre mer plass i skuldra. Og da skal du liksom ha en W med armene, sånn som det her. Og det man prøver å gjøre da, er å rett og slett gå fra denne posisjonen med skulderbladet til å trekke det ned og rundt for å gjøre mer plass i skulderbladet. Så da gjør jeg det på denne måten her. Så avslappa i skulderleddet og i ryggen. Og trekker opp. Slapper av. Og da er det viktig at bevegelsen skjer her i skulderbladet, og at jeg ikke tror at jeg beveger skulderbladet når jeg strekker i ryggsøylen her nede. Men at bevegelsen og musklene man bruker er de her oppe. Sånn at uten for mye bevegelse i ryggsøylen her.